Fikk et par pakker fra DigiKey i dag, i posten. Har bestilt en god del deler til termostaten. Føler jeg vet hva grunnproblemet er, men det har dratt med seg til at andre komponenter har blitt svekket også. Kjøpt nye termosikringer. Så har jeg bestilt inn nye NPN-transistorer. Dette er nok synderen som startet problemene, som da skal slå inn styringen på reléet. Så har jeg kjøpt 50 volts kondensatorer. Så nå blir det 50 volt i stedet for 25. Og så har jeg kjøpt nye støydempingskondensatorer. Det ser ut som jeg har fått feil størrelse. Jeg tok mål, men disse her ser litt for store ut. Men det er ikke det viktigste komponentet. Og så tok jeg med meg nye reléer. For da skifter jeg de i samme slengen. Så jeg har tatt med deler, så jeg har til begge termostatene mine, i tilfelle den andre får det samme problemet. Men som sagt, hovedkomponenten som utgjorde problemet var nok transistoren. Jeg brukte fliren min, tok en titt under, mens termostaten var spenningssatt. Og da ble den ene transistoren til det ene reléet veldig varm. Så lodda jeg bort den transistoren. Når jeg gjorde det, så ble spenninga så å si normal igjen. Så syndebukken var nok den lille der. Så da er det bare å skifte en haug med deler. Så håper vi fikser termostaten, ja. Da er det bare å få skifte noen komponenter.
Da har jeg skiftet 2 relé, en termosikring, en kondensator, en filtreringskondensator, oppgradert til 50 volts kondensator I stedet for 25, og 2 nye transistorer. Så da håper jeg at den kan virke igjen. Da er det bare å krysse fingre for at dette virker. Slår seg på. Nei. Samme problem. Men hvor mange volt har jeg på? Kondensatoren nå, tro. Rellet hørtes mye kveikere ut enn sist. Fortsatt bare 23 volt her. Da har jeg en komponent som jeg kan mistenke, og det er triaken. Om det ikke er den. Nei, jeg lurer på om jeg skal få tak I en ny triak og prøve å skifte den. Se om det kan løse problemet. Varmeproblemet på transistoren nå borte I hvert fall. Men det varme på over kondensatoren der. Støydempinga. De motstandene. Det ikke noe høy varme akkurat, men bør det ikke være 40 grader da. Da har jeg fått 2 pakker fra RS I posten I dag. Da det de manglende filtreringskondensatoren som skal sitte her. Nå har jeg endelig fått rett. Og så det da triak, ny triak. Det den som sitter der.
Så da får jeg prøve å skifte de to komponentene. Her har de pakket enkeltvis triakene. Det synes jeg kanskje var litt unødig, men det er sikkert bra. Da er det ut med de gamle komponentene og inn med de nye. Dette er en BTA 216 triak fra NXP. Termosikringen skal ligge helt inntil. Den overvåker visstnok triaken. Da er både triak og kondensator skiftet, så da får vi håpe termostaten fungerer nå. Det kan godt være at det er triaken som har vært den skyldige hele veien. Det får vi nå svar på. Ok, sannhetens time. Slår seg nå i hvert fall på. Stille opp temperaturen så den slår inn rellet. Nei. Samme problem. Er det mulig? Hva skjer? Etter å rive litt i håret jeg ikke har, så kom jeg på at jeg har ikke sjekket de diodene som er over relaya. Så jeg lodda til begge de. Etter jeg lodda til de, så her. Så kan rellet slå inn. Han slår seg ikke av. Men rellet detter bare ut igjen på grunn av at diodene ikke er der. Så jeg har et par vanlige dioder jeg skal prøve å lodde inn for å se om det vil rette feilen. Da er diodene på plass. Så får vi se hva som skjer nå. Ha! Fy flate.
Er det mulig? Slår ut. Slår inn. Slår ut fint. Slår inn fint. Ja, det var jo helt supert da. Diodene jeg satt inn var et par 1N41-48 dioder. Holder mer enn nok til det her. Så da er det bare å montere i sammen igjen og... Ja, kult. Så for å gå gjennom de komponentene som jeg har skiftet, hva som er gående og ikke. Nå har jeg testet de, og den kondensatoren her er ikke gående. Men han begynte å bli dårlig. Testet litt høyt på ESR. Synes Elko burde ha hatt 50 volts merkespenning minimum på kondensatoren, og ikke 25 volt. Da det er 24 volt han står på. Så jeg har skiftet til 50 volt. 120 mikrofarad. Triakken. Det er en BTA 216 600B. Den var ikke gående. Den tester OK. Men jeg har skiftet den, for jeg kjøpte den ny. Filtreringskondensatoren. Går ut ifra at det er det der. Den er gående. Den måler alt for lavt i kapasitans og alt for høyt i ESR. Så den er skiftet. Diodene som jeg fant til slutt. Der måler jeg at en diode er gående, og den andre er OK. Den bytter jeg til begge til 1N41-48, var det? Ja. Så har vi en gående, en OK. Transistoren er skiftet. Der måler jeg en som var gående, og en som var OK. Det har vel sammenheng med dioda som var gående, tipper. Termosikringen var jo OK, men jeg har satt inn ny. Så de komponentene som er gående, som jeg har skiftet, det er da filtreringskondensator, transistor og diode. Men å oppgradere denne her var også veldig lurt til 50 volt. Håper du likte å følge med i prosessen. Finne ut av hva som var feil med denne Elko-termostaten. Håper du liker videoen. Ses!